skal prøve å se gjennom alle spørsmålene på testen om universet på Quizalize. Og se hvordan man kan fylle dem ut og hva som riktig. De har... De quizene ikke så godt tilpasset skjermen eller nettleseren som de quizene som jeg lager da på, med det der programmet som dere har tatt før, så man må kanskje rulle litt for å utføre hvert spørsmål. Det kan være irriterende. Sant eller usant? Sola er en stjerne. Det er sant. Så får du poeng da etter hvor kort tid du svarer på. Du svarer med en gang, så får du en score på 200, og så går det nedover ettersom tida går, og hvis du ikke klarer å svare før tida er ute, så får du ikke poeng. Vi kan se hva som skjer hvis jeg gjør det på neste spørsmål. Sant eller usant, jorda er planet nummer 4 fra sola og utover. Det er feil, den er planet nummer 3. Men jeg lar tida gå ut, så kan vi se hva som skjer. Tida er ute. Jeg svarer usant. Vi ser om jeg fikk poeng. Ja, jeg fikk 10 poeng, selv om tida var gått ut. Så hvis du må tenke lenge, så har du mulighet til å få 10 poeng på et sånt spørsmål. Neste. Sant eller usant, en meteoritt har truffet et menneske, det er sant. Der fikk jeg 200 fordi jeg var veldig rask. Pluto er den ytterste planeten i solsystemet vårt, usant. 200 der også. To av de her er steinplaneter, resten er gassplaneter, så hvis du velger en av steinplanetene, så vil du få rett. Og det er Merkur og Jorda som er steinplaneter. Så hvis du velger en av dem, så får du poeng. Her skal du skrive inn navnet på planeten med ringene, som du ser bildet av der. Måten du skriver det inn på er ved at du trykker på den første bokstaven i navnet. Planeten heter jo Saturn, så du starter med S. A, T. Og hvis du skriver en bokstav feil her, la oss si jeg trykker på R, så kan du ta bort bokstaven og trykke der oppe. Så trykker du rette bokstaven. Og et annet ord for stjernekikkert er teleskop. Og heldigvis stod det en stor bokstav her, sant? Så da vet vi at vi starter med den. Teleskop. Sånn. Jeg har lagt inn litt ekstra tid på de spørsmålene jeg regner med det tar lengre tid å gjøre. Ordne gassplaneten i riktig rekkefølge. Ja, her skal man ordne gassplanetene. Det er jo de som du ser bildet av der. Og her er navnet. Den som ligger innerst i solsystemet, den første av gassplanetene, er Jupiter. Den neste er Saturn, men hvis det la oss si at jeg trykte feil, og så, oi, nei, nå gjorde jeg feil, så kan jeg trykke på Uranus igjen, og så spredt den ned. Men Neptun er også feil, så... Så navnet på de tre ytterste, den begynner på S-U-N. Det er en sånn huskeregel. Den første av gassplanetene er Jupiter, og navnet på de tre siste slutter på S-U-N, sønn, altså sol, på engelsk. Neste. Hvor mange grader Celsius er det inne i sola? Det er rundt 15 milliarder, så det er den siste her som er riktig. Det har vi også hatt på en annen test. Neste. Hvor lang tid bruker sollyset fra sola til jorda? 8 minutter, 31 sekunder. Hvor lenge er det til sola vår dør?
den dør jo ikke sånn som mennesker, dyr eller planter dør. Den vil vokse og bli en rød kjempe, kanskje til og med nå helt ut til jordkloden. Så vil den begynne å krympe og bli til en hvit dverg, og det skjer om 5 milliarder år. 5 milliarder år, det er cirka 5, kanskje 6 milliarder år siden sola dukket opp, og det er 5 milliarder år til den begynner å dø. Så det er egentlig ikke noe vi trenger å bekymre oss for, for ingen av oss, eller ikke engang barnebarna til de som går i sjette klassen, vil være i livet om 5 milliarder år. Det er veldig, veldig lenge til. Neste. Sant eller usant? Jordas bane rundt sola er rund som en sirkel. Det er usant. Banen til jorda og de andre planetene rundt sola er elliptisk. Det er en sånn avrundet sirkelform. Neste. Hvor lang tid bruker jorda på å gå en runde rundt sola? Ja, det er jo det som er ett år. 365,25 døgn. Derfor legger vi til en dag hvert fjerde år, som er skuddårsdagen, den 29. februar. Så det er litt mer enn 365 dager i ett år, egentlig. Så hvert fjerde år har vi 366 dager, og de andre tre årene så har vi 365. Hvor lang tid bruker jorda på å gå en runde rundt seg selv? Det er jo det som er ett døgn, og ett døgn er 24 timer. Neste. Nord for denne har vi midnattssol og mørketid. Så ser du en sånn strek her, så står det Arctic Circle. Det er det engelske navnet på polarsirkelen. Nord for polarsirkelen blir sola borte midt på vinteren. Og vi har midnattssol, sol hele døgnet, midt på sommeren. Så riktig svar er polarsirkelen, og så er det å få skrevet ordet riktig. Polarsirkelen. Neste. Sant eller usant, månen sender ut sitt eget lys. Det er usant. Den reflekterer lyset fra sola og virker som en slags speil. Så det lyset som kommer fra månen kommer egentlig fra sola. Neste. Månen endrer prikk, prikk, prikk i løpet av en måned og ser forskjellig ut fra dag til dag. Det som endrer seg, det er hvordan månen ser ut, hvor mye lys det er på måneflata. Og det kaller vi for faser, månefaser. Neste. Hva kalles det når månen dekker for sola? Det er solformørkelse. Neste. Når jorda dekker for lyset fra sola, får vi en... Det er litt dårlig laget spørsmål. Det skulle vel ha vært når jorda dekker månen. Får lyset fra sola, får vi en, da får vi en måneformørkelse, og har du en fullstendig måneformørkelse, total måneformørkelse, så ser månen rød ut. Man kaller det for en umbra måne. Umbra er altså jordfarge. Så det skjer fordi lyset brytes i atmosfæren på jorda, fordi det er mye vanndamp der, og så går det bare rødt lys inn mot månen. Det kalles for en måneformørkelse. Hvis måneformørkelsen ikke er fullstendig eller total, så vil du ikke se månen. Eller du ser bare litt sånn rødt på månen. Neste. Her skal du ordne planetene i to grupper, gassplaneter og steinplaneter. Så hvis jeg vet hva som er gassplaneter, så kan jeg først merke dem. Hvis jeg vet hva som er steinplaneter, så kan jeg først merke dem. Jeg vet at de store planetene er gassplaneter, så Jupiter og Neptun, Saturn og Uranus, de er gassplaneter, så
trykk på dem først, og så går opp dit. Så det går an å ta det her bort igjen. Du kan også bare trykke på Jupiter, og så der. Altså du tar en og en. Men det letteste jo egentlig å ta alle de som i gruppen av gassplaneter, og så alle som i gruppen av stenplaneter, og så overføre dem til riktig boks. Neste. Her skal vi ordne planetene fra innerst til ytterst i solsystemet. Og den innerste planeten Merkur, så den planet nummer 1. Så hvis jeg først trykker på Merkur, og så på 1, så kommer det en strek mellom de to. Og det betyr at Merkur planet nummer 1. Så må jeg finne planet nummer 2. Planet nummer 2 Venus. Planet nummer 3 ikke Mars, det jorda. 4 Mars. 5 Jupiter. 6 Saturn. 7 Uranus. Og 8 Neptun. Sånn. Så går vi videre. Hva betyr ordet planet? Det betyr vandrer. Neste. Sant eller usant? Venus har ingen måner. Det sant. Venus og Merkur de to eneste planetene i solsystemet vårt som ikke har noen måner rundt seg. Så det sant. Neste. Desto nærmere sola en planet desto prikk, prikk, prikk går den rundt sola. Desto raskere. Jo nærmere planeten inn mot sola, desto fortere surrer den rundt sola. Så raskere riktig. Denne planeten kalles for aftenstjernen. Du ser en sånn liten stjerne her, og så ser du månen. Og det den kalles også for morgenstjernen, samme planeten, fordi den lett å se rett før sola står opp, eller rett etter at sola har gått ned, som vi ser. Planeten heter Venus. Neste. På Venus det så varmt at prikk, prikk, prikk kan smelte. Vi har hatt dette spørsmålet før, men da skulle vi bare velge riktig. Og det riktige at metallet bly, som før ble brukt i hagelpatroner, jeg vet ikke om det lov nå lenger i Norge, men det her da blyhagel. Så her skal vi bare stave bly riktig, og den starter på B-U-Y. På Venus det så varmt at bly kan smelte. Neste. Sant eller usant? Jupiter mye større enn jorda. Det sant. Den en kolossalt stor planet. Den største vi har i solsystemet. Neste. Denne lille planeten den innerste i solsystemet. Her litt sånn ekstra farge lagt til på bildet. For å gjøre noen av de tingene som på overflaten mer synlig. Navnet på den lille planeten som ligger innerst inn mot sola, det Merkur. Hvor lang tid bruker Merkur på en runde rundt sola? Den går veldig fort rundt. Det tar 88 døgn. Neste. Hvilken av disse disse er planeten Mars, og så ser du et bilde av en statue som lagd av den romerske krigsguden som heter Mars. En av de her planetbildene riktig. Og det går an å forstørre bildet ved å trykke på den knappen under her, så ser du et større bilde av hver planet. Den første av de her som man ser, det Saturn. Nummer to der, det Uranus. Nummer tre jo jordkloden. Og den siste her, som litt rød.
Mars kalles jo for den røde planeten, så ser du liksom noen slags sånn islignende opp og nede på den her. Den som er riktig, det er det som er planeten Mars. Så hvis du klikker på bildet, så vil du få riktig. Neste. Vulkanen Olympus Mons ligger på denne lille planeten. Olympus Mons, den største vulkanen i solsystemet, ligger på planeten Mars. M-A-R-S. Neste. Hvor høy er Olympus Mons? Og så ser du hele planeten Mars her, og så ser du at det er flere sånne kolossalt svære vulkaner som har dødd ut. Og den største av dem er da den her, Olympus Mons. Og den er over 24 000 meter høy. Det er 5-6 ganger så høy som det høyeste fjellet på jorda, Mount Everest. Sant eller usant, NASA har nå funnet liv på Mars. Det finnes mange sånne bilder på internett hvis du søker på Life on Mars. Men det er bare juks. De har ikke funnet noe liv der. De har funnet vann, men ikke noe tegn etter liv. Så det er usant at de har funnet liv på Mars. Neste. Hvilken planet er dette? Dette er den største planeten i solsystemet, og den har et sånn karakteristisk øye her nede. Og det som blir kalt for Jupiters øye, det er egentlig en svær storm som har rast på Jupiter i flere hundre år. Og her har jeg gjort noe feil når jeg lagde til spørsmålet, så du ser at det står Scrambled Jupiter. Men det står noe Jupiter, og hvis du trykker på den, så vil du få det. Sånne ting skal jeg prøve å rette opp til neste gang. Sant eller usant, Jupiter har mer enn 75 måneder. Det er sant. Nå da, januar 2019, så har man oppdaget 79 måneder. Man har ikke satt navn på alle av dem en gang. Det kan hende at det blir funnet enda flere i fremtiden. Jupiter er så kjempesvær, den er langt borte, og det er ikke så lett å se om de tingene som fer rundt der, hva de er med for noe. Men Jupiter har 79 måneder, som er mer enn 75 måneder. Så. Dette er en gasskjempe som er kjent for sine vakre ringer. Her også har jeg gjort samme feilen som tidligere. Her ser det ut som det er mye som ikke stemmer. Så det spørsmålet må jeg nok gå inn og endre. Og det gjelder også de andre som ikke er rett her. Men riktig svar er Saturn, så der du ser at det står noe med Saturn, så trykk du på den. Så det vil da bli riktig. Neste. Sant eller usant, ringene rundt Saturn består av røyk og sand. Det er usant, fordi de ringene, de består ikke av røyk og sand, de består av isklumper og småstein som har is på seg. Denne gasskjempen har en akse eller pol som peker innover mot sola. Og det er planeten Uranus som har det. Den roterer med på en måte toppen inn mot sola. Så selv om det er bildet, det ser jo ut som både Saturn og Jupiter peker innover mot sola, så er riktig svar her, det er Uranus. Neste. Romerske guder, gudinner og planetnavn. Kombiner riktig her. Alle planetene er oppkalt etter romerske guder. Gudenes konge. Det er den største planeten, Jupiter. Jordbruksguden. Det er den planeten som har ringa. Saturn. Havguden, det er Neptun. Saturn sin far er Uranus. Her er resten av planetene. Romerske guder og gudinner, hvilke ting er det de er oppkalt etter?
Skjønnhetens gudinne Venus, krigsgudene Mars, tyveriguden, men også gud for andre ting, det Merkur, og fruktbarhetsgudene Tellus, som det vitenskapelige navnet på jordkloden. Neste. Hva slags astronomisk objekt den lille vandreren Pluto nå i januar 2019? Pluto var jo før en planet. Den ble ikke oppdaget før på 1930-tallet. Men den i 2006 så bestemte man at den ikke lenger skulle få lov å være en planet. Av forskjellige grunner, så nå kaller man Pluto for en dvergplanet. Men det kan hende at Pluto får sjansen til å bli en planet igjen en gang i fremtiden. Vi får se. Men akkurat nå kaller man Pluto for en dvergplanet. Sant eller usant? Asteroidebeltet ligger mellom Mars og Jupiter. Det er riktig. Jupiter, den store karen her. Og så rett innenfor den så ligger det masse store steiner som surer rundt på en måte i en bane for seg selv. Og innenfor Jupiter så ligger jo steinplaneten Mars. Så det her er riktig. Så det var alle spørsmålene. Så får man opp en poengsum. Og dere kunne også se gjennom den quizzen hvis dere ville. Og ta quizzen på nytt, og det mange som har tatt quizzen flere ganger. Og en del har forbedret resultatene veldig mye, men jeg ser jo at det er en del spørsmål her som jeg trodde jeg hadde gjort riktig, men som ser ut til å ha blitt feil. Så jeg skal gå inn og endre testen, og så rette opp de feilene som jeg ser. Okay.